nå har jeg klokken 7:30, og jeg sitter bare og sminker meg. Jeg skal på skolen i dag, og ja, det er fredag i dag, så det er veldig deilig. Først i dag så skal jeg på et møte 7:45, grytidlig. Og det er angående sånn julevalgkomité og sånn. Og så klokken 8:30 så skal jeg på enda et møte med læreren min, kontaktlæreren min og, eller altså kontaktlæreren min og moren min. Fordi at jeg har jo vært borte 3 uker fra skolen, og da må vi på en måte bare planlegge hvordan jeg skal få karakter i de forskjellige fagene. I dag så klarte jeg faktisk å våkne av den første alarmen min. Det tror jeg faktisk er første gang. Det er litt dumt at jeg har fått sånn bra døgnrytme nå, og så blir det helg, for da blir den sånn ødelagt igjen. Jeg satte sammen en sånn der liten sånn sminkemappe på en måte. Det var ikke derfor jeg viste den her. Men jo, jeg satte sammen en sånn liten sminkemappe, og jeg er sinnssykt fornøyd med å ha all sminken min i en sminkemappe, fordi vanligvis så pleier jeg på en måte å sitte ved pulten min og jeg skal ha på det, jeg skal ha på det, og jeg må gjøre det og øyenskygge og alt det der, ikke sant? Og da tar det så innmari mye lengre tid, og det har jeg ikke tid til. Så derfor så synes jeg at det her var kjempesmart, og da får jeg på en måte en sånn rutine i fingrene mine. Dere skjønner hva jeg mener. Ja, nå skal jeg egentlig bare sminke meg ferdig, og så snakkes vi etterpå. Ok, så nå skal jeg åpne dagens luke, og det er da 9 desember. Vet du da. Ja. Ok, så i dag så fikk jeg en melkesjokolade. Bare gå ned og spise litt, eller drikke. Og så snakkes vi når jeg kommer hjem fra skolen. Hallo, nå er jeg hjemme igjen fra skolen, og nå tenkte jeg bare skifte til hvertfall hettegenser, fordi ja, jeg tenkte skifte til hettegenser, fordi at det er mye enklere, og det er mye deiligere å ha på enn det her. Skal jeg bare gjøre sånn kul greie som jeg gjorde i går. Så da jeg er ferdig. Jeg har vært på butikken etter skolen og sånn. Mamma kom og hentet meg, så dro på butikken og sånn. Fordi jeg må ha sånn spesial mat eller noen sånne greier. Begynner med egen min. Så nå skal jeg bare... Jeg vet ikke hvorfor jeg gikk inn hit. Det var veldig... Nå så skal jeg bare spise litt grønne, tror jeg. Nei, det skal jeg ikke. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tror jeg bare skal gå ned og være med familien min, søsteren min, moren min. Mennesker, ikke sant? Ja, ok, vi snakkes etterpå. Nå skal jeg bare gå ned og spise litt. Vi skal ha taco til middag. Den smikler den veldig mindre. Så ja. Everything you said we already knew, more or less. So here's something that you didn't know. Two of those special atomic bombs haven't gone off. Middag, og nå tenkte jeg, nå er klokka 16:30, så nå tenkte jeg bare å spise sjokoladen min, fordi at jeg kan ikke spise mer sjokolade enn det her, liksom. For da får jeg vondt i magen. Det suger litt, men nok ikke til å være en veldig spennende dag, men jeg håper det går fint, og jeg tror jeg gjør litt mer spennende ting i morgen. Men ja, jeg skal hjemme alene i kveld, så jeg tror jeg bare skal øve på prøve. Sånne ting. Jeg har et veldig spennende liv. Ja. Hadde jo helt glemt av den planten som jeg fikk i kalendergave. Fordi at jeg hadde den på en måte bak gardina mi, og da ser jeg den ikke. Men jeg har fått litt forslag til navn, så da tenkte jeg, vi nevner navnet her nå. Usikker egentlig på hva jeg vil kalle den. Jeg tror kanskje... Jeg føler at det her er Magne. Jeg føler at det her er Magne. Her er vi lille Magne. Så, dette er Magne. Og han må jeg huske å vanne hver eneste dag. Så det er en ting jeg må gjøre i vloggene hver eneste dag, så hvis jeg glemmer det, så dør Magne. I dag så må jeg egentlig øve på mattetentamen og gjøre RLE, eller KRLE heter det vel nå, gjøre, oi herregud, sånn KRLE-levering ting, men jeg orker ikke. Nå. Og jeg tror at jeg kommer bare til å se på litt serie og sånn, og så skal jeg gjøre det i kveld, eller så kan jeg gjøre det i morgen, eller så kan jeg gjøre det på søndag. Men i morgen så får jeg besøk av Siril, så... Jeg vet ikke. Jeg kan gjøre det på dagen. Så, nå skal jeg bare se på videoer, som sagt. Har jeg sagt det? Ja, jeg skal se på litt YouTube-videoer og sånn, og så snakkes vi etterpå. Det er klokka sånn 19:30 eller noe, og... Altså, nå skal jeg gå ned og spise. Jeg klarer så vidt å holde øye opp, for jeg er stresset, men jeg våkner sånn akkurat. Og nå skal jeg gå ned og spise litt, og seriøst,
foten min har sovnet så innmari mye at jeg klarte så vidt å komme og skru på lyset. Så jeg løste jeg aldri har vært så trett i hjemme. Jeg klarte så vidt å holde øya oppe. Nå skal jeg bare se på noen serier og sånn for å prøve å vekke meg selv og så spise. Ja, vi snakkes etterpå. Nå har jeg spist litt og endelig kommet litt tilbake i livsform. Fordi i sted, jeg tror jeg aldri har vært så trøtt før. Jeg klarte så vidt å løye opp og var sånn, åh. Og foten min hadde sovnet, så det var dritvondt å gå. Og bare livet hadde lyst til å torturere meg. Jeg vet ikke om jeg skal fjerne sminken eller om jeg skal sminke meg på nytt. Fordi, ja. Forresten, dere må sjekke ut Nordic Screens sin Instagram-profil. Fordi i dag så ble jeg tagget i et bilde. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tror kanskje det skal skifte til joggebuksa, og så skal jeg fjerne sminken. Fordi jeg vurderer å gjøre litt lekser. Men det kommer jeg aldri til å gidde, så det blir sånn. Skifter til joggebuksa, legger meg til å sove. Så det var litt sånn vanskelig, jeg synes det var sånn for meg. Jeg tror jeg nesten må gjøre det, for nå har jeg brødsmuler nede i buksa av en eller annen rar grunn. Ja, nå skal jeg skifte joggebukser, og så skal jeg joggebukser, ja. Jeg skal ha på flere. Da blir det mye sørre her. Jeg skal skifte joggebukser, og så skal jeg fjerne sminken, men vi snakkes når jeg skal fjerne sminken. Ha det bra. Nå skal jeg fjerne sminken min med Garnier sin ting, Micellar Cleansing Water in Oil. Har jeg snakket om den flere ganger før? Jeg føler at jeg har gjort det. Det er den beste. Jeg har den her også. Men denne her har olje i seg, så den er på en måte litt bedre, synes jeg. Forresten, jeg vet ikke om jeg har sagt det til dere, men jeg er i hvert fall i elevrådet på skolen. Og vi i elevrådet i 10. klasse, vi har liksom ansvar for juleballet. Og jeg har da ansvar for pynting. Og seriøst, jeg gleder meg sinnssykt mye, så torsdag neste uke så skal vi dra på butikken, og så skal vi kjøpe inn masse sånn pyntegreier og sånn. Så skal vi pynte, og så er det juleball på kvelden. Ah, jeg har fått sånne klumper i brynet, og det er liksom, det ser litt ut som kviser, men det er skikkelig vondt, så det kjennes ut som jeg har fått sånn kul. Jeg beklager veldig for at det blir nok en veldig kjedelig vlogg, men det er bare fordi at jeg har liksom ikke så spennende ting å gjøre da, og så, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Det er så teit. Ja, er du klar for å gå tur? Dette glemte jeg å si i dag, men jeg var på skolen i dag, ikke sant, selvfølgelig. Og så drev vi og planlet juleball og sånn, og så var vi nede på en måte i kjelleren, fordi vi har pusset opp hele skolen, men kjelleren er på en måte ikke en del av skolen, så da er det på en måte, vi har ikke pusset opp den da, i hvert fall. Og så sto vi der, fordi vi planlet liksom hvor vi skulle ha ting og sånn på ballet, og så kom det. Eller, og så sa en i klassen min sånn der, åh, der er det en mus under bordet, liksom. Jeg bare, nei, ikke faen, det er jo ikke det. Og så løp den bortover veggen, og jeg fikk helt anfall. Altså, jeg er sånn der, jeg synes det er så innmari sånn flaut på en måte å bli redd for sånn, for da føler jeg at jeg er sånn der, men det er det ekleste jeg vet. Mus er så stygge. Beklager til alle som har mus og elsker mus, men de er helt forferdelige. Jeg klarte å holde meg sammen og bare, æsj, fy faen. Men, altså, det tok ikke lang tid før jeg gikk derfra, da, for å si det sånn. Jeg fikk hvertfall en lås i kalendergave til skapet mitt i går, og så fikk jeg også mange. Men når jeg kom på skolen og skulle sette den på skapet, så klarte jeg etter ett minutt. Først så funket den, ett minutt senere, så hadde jeg klart å ødelegge den også. Låser utgjør en veldig stor del av forbruket mitt, eller mamma sitt,
i hverdagen. Altså, nå skal jeg bare redigere på den vloggen her, fordi det begynner å bli litt lite minnekortplass. Og så snakkes vi etter det. Ok, dere. Jeg fikk en snap fra en av dere som det var et fantastisk navn til Magne, som han egentlig heter, men nå blitt døpt på ny. Fordi det var kjempebra, det passet perfekt. Og ja, så herved heter planten Egebert. Den teipen ville ikke sitte, men jeg bare la den oppi der. Jeg håper det skjer noe mer spennende i dag og sånn, fordi at i dag har det vært en veldig sånn kjedelig og sånn slitsom dag, men jeg tror alle sammen bare har en sånn dag hvor de er veldig sånn, i dag må jeg slappe av. I dag trenger jeg å slappe av ordentlig, lade opp kreftene. Så nå skal jeg bare fortsette å gjøre det jeg gjør, og jeg må gjøre RLE og matte, det er det som plager meg, men jeg orker ikke gjøre det. Så da, out of sight, out of mind. Det er derfor jeg forlot sekken min nede. Så, vi snakkes etterpå. Beklager hvis dere hører sånne synslyder i bakgrunnen. Det er bare PC-en min som jobber veldig hardt. Men jeg tenkte i hvert fall bare å avslutte vloggen her, fordi det ble på en måte lenge nok. Så jeg tenkte at jeg bare avslutter her. I tillegg så er klokka sånn 11 eller noe. Så jeg legger meg sikkert snart, og jeg gjør vel ikke så innmari mye mer. Så jeg håper i hvert fall at du likte vloggen. Og følg med i morgen, fordi da kommer Siril hit. Er jeg ganske sikker på. Så ja, jeg håper i hvert fall at du likte dagens vlogg. Og så snakkes vi i morgen. Ha det bra!